Hvis språkleder hadde vært en hverdagshelt, så hadde det ikke vært en sånn sliten småbarnsmor som natt og dag måtte amme, skifte bæsjebleier, dytte vogn, hente, levere, ha ansvar for familieøkonomien og samtidig være psykolog for samboeren sin. Nei. Eller jo. Blåkleder hadde vært akkurat det. Blåkleder, det tøffeste arbeidstøyet på markedet. Finn din nærmeste forhandler på blakleder.no.